Da har vi fått Sander og Frida inn i studio. Hjertelig velkommen. Dere skal fortelle litt mer om medier og kommunikasjon, som også er en av våre studieforberedende linjer. Frida, du er VG1-elev. Sander, du går VG2. Mm. Kan dere fortelle litt om hva er det beste med å gå på medier og kommunikasjon? Du lærer så utrolig mye, og det er en utrolig bratt læringskurve, hvor du kommer altså alt inn fra lyd, lys, bilde, grafisk design. Du lager podcast, og du lærer å lage film. Det er en veldig bratt læringskurve, som det er utrolig gøy og praktisk vei til generell studiekompetanse, så jeg kunne ikke vært mer fornøyd med valget mitt, egentlig. Frida, hvordan var det for deg? Ja, det har jo vært veldig gøy, og begynner jeg ikke fått med meg så mye som det Sander har, da, siden han har gått litt lenger, men det er jo det han sier, vi får mye forskjellig informasjon, mye man liksom kan ta med videre da, til videre studiet. Mm. Men er det sånn at må man ha interesse innenfor disse temaene som dere har nevnt nå, for å på en måte trives og ha det bra på medier og kommunikasjon? For meg så var det i hvert fall. Jeg er jo veldig... Jeg synes det er veldig gøy å lage film eller ta mange gøye bilder, men du trenger ikke nødvendigvis å ha interessene, men det er jo selvfølgelig veldig gøy å lære om det. Men personen for meg så hadde jeg veldig interesse for det fra helt fra jeg begynte å søke det inn og kom inn. Så for deg så var det et veldig bevisst valg, det var liksom det det gjaldt. Det var det det gjaldt. Ja. Frida, hvordan var det for deg? Hva var det som gjorde at du valgte medier og kommunikasjon? Det er vel journalistikk. Ja. Jeg har litt lyst til å gå videre med juss, så jeg tenkte at det kunne være en fin måte å få inn skriving, måten man bruker ord på, litt sånn forskjellig, men jeg vet ikke. Jeg har jo ikke vært noe interessert i foto eller sånn det tekniske, men det har jo gått helt greit, og det har vært gøy for dem. Så man må ikke ha den bakgrunnskunnskapen for Nei, å trives, og man får opplæring og får den hjelpen man trenger. Ja. Så lenge du følger med, så får du det til. Ikke sant? Og det er jo en viktig ting for de som tenker på å søke på medier og kommunikasjon. Ja. Det kan være bra å ha bakgrunnskunnskap, men man må ikke. Man kan trives og lære spennende ting, uansett. Ja. Og man må ikke heller jobbe videre med mediefagene. Du sier du har tenkt egentlig en helt annen retning med å bruke dette som en sånn innfallsporta til videre studier. Spennende. Trond, har du noe? Det kan vi jo snakke litt om senere, men jeg lurer på om vi skal ta oss en liten tur. En liten tur, ja. Skal vi gjøre det? Det gjør vi. Ja. For på mediekommunikasjon så har jo dere jo en plass på skolen som dere normalt sett har de fleste fagene. Det er i andre etasje, er det ikke det? Jep, det stemmer. Ja. Og her er vi jo inne i et klasserom, og hva foregår i disse rommene som vi etter hvert nå tar en tur innom? Her er vi jo da inne i TV-studiet vårt, hvor vi alltid fra bilder, og vi har en svær green screen, hvor vi kan legge inn mange forskjellige bakgrunner, og alt fra bilder og videoer som vi produsere inn dette rommet. Det er utrolig stort med veldig mye utstyr du kan bruke, så det rommet der bruker jeg veldig mye. Dette ser jo veldig profesjonelt ut, at dere kan produsere TV-sendinger og videoer og ja. Egentlig hva som helst. Du får en sånn følelse at det er helt profesjonelt når du er inne i det. Ja. Her og her vil vi ha kontrollrommet hvor vi da kan styre forskjellige kameraene i TV-studio. Så her sitter det folk og ser på vinklene og justerer lyden og lyset. Og der styrer du alt, lyd, lys, kamera. Ja. Full kontroll? Ja. Ja. Det er jo virkelig spennende. Mm. Men det er jo mer enn bare levende bilder. Ja, selvfølgelig er det. Vi har jo veldig mye sånn gøy kostymer vi kan bruke. Som du ser her, så er det jo reinsdyr, og så har vi jo julenisser, og vi har tre, og vi har altså rev, og vi har så mye gøye kostymer vi kan bruke til å lage gøye inspirasjonsrike bilder. Og her er jo da Lydstudio, hvor vi spiller for eksempel en podcast. Ja. Som vi lærer mye på VG2. Mm. Som vi har hatt om før i år, og det er også veldig gøy å lage podcast og være i det studio der hvor det er veldig lydtett, og du kan ha en konsentrasjon for å lage podcast. Dette så jo kjempespennende ut. Mm. Du går jo på VG2, Sander. Mm. Og så det er jo ja, halvannen år siden du begynte på videregående, og to år siden du satt og skulle velge. Ja. Hadde du bestemt deg allerede før du skulle velge retning på VIGO? Jeg tror det var i midten av 9. klasse der, hvor jeg oppdaget at... egentlig skulle jeg tenkt at først helse var noe for meg, men så jeg at det var en media-relatert linje på Tangen, og da var det bare å gå for det. Så helt siden midten av 9. klasse så var det Tangen og media som gjaldt. Ja, så bra. Og Frida, du går på VG1.
ikke så lenge siden du sa du skulle velge. Nei? Jeg var egentlig veldig usikker. Mm. Jeg var mellom vanlig studie og media. Mm. Så det var egentlig rett før vi liksom fristen, og jeg tenkte, ok, jeg går media. Og det er jeg veldig glad for nå. Så var det jo litt spennende, da, for du sa hva du tenkte som veien videre. Du nevnte journalistikk, juss. Og det kan du jo studere videre på når du går på medie og kommunikasjon, for det er jo en studieforberedende linje. Det gir deg generell studiekompetanse. Ja, det var veldig viktig for meg, å ha generell studiekompetanse, fordi at jeg har i alle fall tenkt å studere juss, og da tenkte jeg da må jeg jo... Ja. Så da er jo det muligheter du holder åpen. Og, ja. Kan du beskrive hvordan er en normal skoleuke på VG1 mediekommunikasjon? Nei, vi begynner vel dagen med vanlig skole, og så er det ofte på slutten av dagen hvor vi har media. Og da har vi typ 3 uker hvor vi har om et eller annet innenfor grafisk design. Det er det vi har hatt mest nå da. Men forskjellige ting innenfor media, journalistikk, alt dette, så har vi det i typ 3-2 uker. Og så har vi en innlevering da, på slutten. Produserer dere ting, for eksempel podcaster som andre kan høre på? Vi har enda ikke hatt podcast. Men vi har hatt, hva er det vi har hatt? Vi har laget brusboks, eller design av brusboks, det er jo innenfor grafisk design. Så har vi designet t-skjorter, det går jo mye inn i KDA da, det vi holder på med, i alle fall det vi har gjort til nå. Og så har vi hatt litt journalistikk, mer det teoretiske da, det synes jeg er veldig gøy. Det er vel det jeg synes er det gøyeste innenfor media. Vi har hatt film. Det var noe av det første vi gjorde, det var veldig gøy. Vi lagde en kort film uten at vi skulle bruke lyd. Vi skulle bare ha bilder. Så det er litt sånn vi har gjort, men vi har jo ikke kommet så langt enda. Vi har jo bare gått i et halvt år. Ja. Så, ja. Du har jo gått litt lenger, Sander. Mm. Har dere kommet inn på flere av disse fordypningene? Har dere begynt å produsere noe? Vi har jo selvfølgelig laget litt podcast-episoder som vi hører på i klasserommet, og så har vi jo også laget film, og så har vi selvfølgelig hatt litt grafisk design, hvor vi designer etiketter, hvor vi designer for eksempel musikkplakater, albumcover. Akkurat nå så holder vi på å lage reklamefilm for et valgfritt merke, så da har min gruppe valgt å lage reklamefilm om energidrikken Monster. Da. Ja. Så det er veldig gøy. Vi har som oftest 10 timer i uka med media, hvor vi har 5 på mandag og 5 på torsdag. Mm. Og da er det veldig mye sånn, det er veldig sånn fritt, det er liksom, du er ansvar for egen læring, og det er veldig sånn, du får liksom lov til det du har lyst til, og det er veldig gøy. Og det er jo disse 10 timene i uka som gir dere de 2 gjennomgående fagene dere trenger for å få generell studiekompetanse. Mm. Og så kan dere også ha noen valgfrie programfag på både VG2 og VG3 for å ha det timetallet dere skal til for å få studiekompetanse og vitnemål. Mm. Har du spennende valgfritt programfag i år, Sander? Ja, jeg har sosiologi og sosialantropologi, men jeg har veldig mange venner som har tatt for eksempel bilde som valgfag, og det er det mange som har skrytt av, så jeg skal velge valgfag til neste år i morgen, og da kommer jeg til å velge mediespesialisering, hvor du kan spesialisere deg innenfor lyd, tekst, lys, etc. For det er jo mange valg å kunne velge mellom det. Det er veldig mange valg å velge mellom, så det er bare veldig spennende. Og Frida, du skal jo velge programfag nå ganske snart for VG2. Ja, jeg tenker rettslære. Du tenker rettslære? Ja. Og det er der Justen kommer inn. Ja. Ja. Det er jo kjempespennende da. Ja, for jeg håper det. Så kan jeg se om jeg liker det. Hvis ikke jeg liker det, så må jeg velge noe annet. Men nå. For det at du har jo, dere begge to har jo valgt å gå studieforberedende linje, hvor du egentlig har mange muligheter videre. Til høyere studier og ellers mye spennende i vente. Gunn? Ja, jeg er litt nysgjerrig på, hvis dere skulle gitt et råd til noen som sitter nå og lurer på medier og kommunikasjon, er det noe for meg? Hva var det som gjorde at, Frida, du var, hvis jeg går helt inn til slutten, hva var det som gjorde at du bestemte deg for dette? Har du et råd å gi til de som sitter der er litt sånn usikre akkurat? Jeg tenker at hvis du er et menneske som klarer å følge litt med i alle fall i timene, så tror jeg du kommer til å klare medier. Mm-hmm. Men det er viktig å følge med for at du skal henge. Altså hvis du liksom, hvordan skal jeg si dette? Hvis du synes det er vanskelig å henge med i timene, så kan det være lurt å velge noe annet. Mm-hmm. Fordi det kan være frustrerende, så ikke få med seg hva du skal gjøre, for da er du litt støkk. Men hvis du klarer å følge med, så tror jeg det kommer til å gå veldig fint. Mm.